Så skrev for et år vi har vært igjennom, energikrise i Europa, strømpriskrise i Norge. Hvordan skal det her inne? Ja, og til og med i Norge, der vi er vant til å kanskje ha de mest konkurransedyktige strømprisene i Europa, så styrer vi jo faktisk mot et kraftunderskudd i 2027, hvis vi skal tro på prognosene fremover. Ja, og samtidig, SINTEF NTNU er forsknings- og utdanningsinstitusjoner, og vi undres jo over at investeringene i utdanning, forskning og innovasjon faktisk reduseres denne tida når vi trenger å få frem så mye ny kraft, som du sier. Og det er et paradoks når vi skal ha mer av alt, og vi skal ha det raskere, at vi kutter på akkurat forskning og utdanning, som gir oss mulighetene sammen med næringslivet til å kunne oppnå en del. Ja, det her undres kanskje du også over. SINTEF NTNU skal gi tre råd til politikere på bærekraftsscenen i Arendal den 14. august, så kom og hør på oss.